Fabienne, da. Men Maja har jeg også fått gleden av som med Amadeus å jobbe med. Jeg er kjempeglad for at du ville være med sykkel. Det har seg jo slik at hør bak en stor mann, så står det ofte en kvinne, ikke sant? Og ja, tolk det som dere vil. Men det jeg mener er at den kvinnen jeg nå skal fram til, det er ikke en hvem som helst kvinne. Og dere vet sikkert hva jeg mener, det er selvfølgelig Anita Skorga. Og vi ønsker å gjøre en låt som Jahn Teigen og Anita da ga ut i 1983. Og det er Friendly. Elvis-versjon.